og velkommen til min kanal og en ny episode med Rags to Riches. Nå er vi da på femte episode. Og vi har da fått det huset her som jeg visste dere i forrige episoden. Men hun har i hvert fall kommet ganske langt. Hun er snart ferdig med fiskeambisjonen. Så at jeg tenker å gjøre ferdig den i denne episoden her i hvert fall. Kjærlighetsdagen, den er jo over snart. Men samtidig er jeg jo ikke helt over heller, så kanskje vi kan ta... Skal vi se hvor trøtt er du egentlig? Vet du hva? Vi skal prøve å ikke gjøre det helt forgjeves da. Vi tar og inviterer ham bort til denne stranden som vi var på. Og så tenner et bål og sånne ting. Og kanskje gjør det litt sånn koselig. Gjør noe ut av kjærlighetsdagen på en eller annen måte. Yes, der var han på plass. Syng om kjærlighetsdagen. Fordi at vi kan jo gjøre litt sånn koselige ting. Kaste litt konfetti. Dere kan ta i kompliment om antrekk. Og så kan vi gå og tenne det der bålet her. Hva tenker han å gjøre nå? Tenker han å grille litt mat, kanskje? Dans ilddansen sammen. Nei, han går for å sove han. Det var nedtur. Dans sammen. Der er grønn. Kult. Nå kommer han og danser, vet du. Han tar jo helt av han. De har det i hvert fall veldig artig. Tenk liksom at jeg skal få et litt kult bilde av dem da. Sånn. Da var jeg ferdig med min fotograferingsrunde. De virker som at de kommer godt overens, da. Det må jeg si. Vi skulle vært litt bedre kjent med han, som blir kjent med, så vi får veste litt mer om han. Vet at han er romantisk. Det fikk vi veste i forrige episode. Barn av øya. Det er vel egentlig det samme som hun. Nå husker jeg jo faktisk ikke hvordan personlighetstrekk hun hatt igjen. Nei, hun er perfeksjonist, elsker friluftsliv, samler kreativ. Så hun hadde ikke det barna av øya-trekket som jeg trodde at hun hadde. Men da, nå slokker snart det bålet. Legger på brensel. Skal vi skryte litt av feskeferdighetene våre? Det er jo ikke så dumt da. Skal dere bygge en sånn sandskulptur sammen, kanskje? Nei. Hun er veldig trøtt, hun. Skal hun ha grillet noe? Pølser og paprika, det hørtes godt ut. Kjærlighetsdagen var forferdelig, ja. Akkurat som forventet. Men da, sånn er det nå bare. Matlaging nivå 2. Gikk han hit for å... Nei, det var ikke han. Gikk han... Hva er det nå? Ja, nei, men da får vi sitte her og spise alene, da. Og så får hun, før hun drar, så kan hun bare lete litt etter selv. Vet noe aldri, vet du. Litt her og litt der. Plutselig så dukker det opp etter henne av stor verdi. Men hun har jo 3000 simoleoner nå, da, så noe får hun gjort, da. Lete litt til. Så skal du få lov til å dra hjem. Hvis du finner én ting, så skal du få lov til å dra hjem. Ja! Sulans fingre. Goody good. Og så drar du igjen. Da er jeg litt spent på der. Oi! 3 Sulans fingre. Det har ikke jeg fått med. Den på 1000, den veste jeg om. 140. 610. Yes! Det trenger vi. Og så fikk hun en sånn, ja. Må nesten følge med på alt hun får, sånn at vi ikke misser noe. Da drar hun hjem, og så søver hun litt, tenker jeg. Sånn at hun kan fortsette å gjøre ferdig denne fiskeambisjonen. Det var ikke det vi skulle gjøre nå, nei. Gå på do før du legger deg. Gjerne ta en dusj også. Så må hun huske på å legge det der maten som hun grillet i kjøleskapet. Så hun har litt mat. Ja, du skal straks få lov til å sove nå. Nei! Det er nødlagt. Hun trenger fingerferdigheter, så jeg tar og får hun til å reparere den når hun våkner. Da skal hun få lov til å stå opp og reparere den. Det første hun gjør.
Så hun får litt ferdigheter der. Etter hvert sånn at hun kan oppgradere ting og sånn. Det er litt kult. Og som jeg har sagt tidligere i en annen episode, at jeg har lyst til å få opp alle ferdighetene hennes. Så at hun kan bli en sånn supersim, som det heter. Som kan liksom alt. Det hadde vært kult å nå det målet. Da tenker jeg at det er mange episoder frem i tid, da. Men det er noe jeg har veldig lyst til å prøve meg på. Det er noe jeg aldri har gjort i The Sims 4. Aldri fått en sim opp i alle ferdigheter. Og så opp på topp i alle ferdigheter. Det har jeg lyst til å prøve. Kanskje du kan ta gjødsle noe med ananas? Så de nye her, så du får utviklet dem. Ok, nå er den gjødsla. Så kan vi gjødsle den. Vi har enda mer ananas, ser jeg. Ja. Og her er det en som kan utvikles. Bra. Ok. Nå er det bare å sette i gang. Nå har vi en fisk og brukte agn. Og så er hun snart på nivå 10. Og hun fikk faktisk en fisk som har vært litt... 44. Altså, litt da. Litt mer enn det som hun vanligvis pleier å få i hvert fall. Skjer noe spinnvilt på ruinene nå. Ja, vi skal ikke reise dit nå. Åh, vi er snart i mål! Elektrisk ål! Wow, kult! Ja, vi må bare bruke det nå. Den var ikke verdt så mye. Den var ikke verdt 100 simoleoner en gang. Så vi offrer den. Og feske heller med den og håpe på å få noe enda bedre. Jeg lurer på hvor mye en fisk kan være verdt. Som til syvende og sist, hva er det mest verdifulle fisken? Får ikke et digitalt kamera. Hun fisket opp et kamera som er verdt 85 simoleoner. Kan vi bruke det som agn? Nei. Ja, et kamera, det er ikke dumt det. Oi, det kommer faktisk en svømmann. Jeg synes det er litt sånn små creepy, egentlig. Det er bare sånn, kommer svømmann opp. Hva er det de vil gjøre her, liksom? Nei, det er hyggelig med besøk. Skal ikke se noe på det. Nå må du gjøre ferdig. Nivå 10. Muapelam blir bedre. Det er første gangen jeg får opp den meldingen der. Naturverninnsatsen gjør at muapelam blir bedre. Blomster blomstrer, korallrev vokser og fisk kommer tilbake. Men det er ikke alt som går like bra. Plagsomme måker har kommet for å dra nytte av det lokale dyrelivet, og forlokkelse til den vakre øya har tiltrukket seg flere bråkmakere. Fortsett sånn, muapelam trenger mye hjelp. Kult. Det er første gangen at det har skjedd. Nå lurer jeg litt på om det, man ser noen forandring. Nei, egentlig ikke. Men kanskje man ser det etter hvert. Nå blir hun ferdig. Der ble hun ferdig med ambisjonen. Kjempebra. Hun har kjempet mot de mektigste sjøskapningene naturen har å by på. Velkommen til en status som fiskesjef. Trekk tildelt sportsfiskerens ro. Fisking kan kurere mange negative humørelementer. Kast ut snøret, ja. Få en sim til å nå øverste nivå i fisking. Der fikk jeg det. Det var bra. Da var vi ferdige med det. Leta til søppel. Kan jo fortsette å prøve å redde den øya her. Virkelig gjøre noe nytte av oss her. Så her er gullplassen av å lete etter ting. Det var der jeg fant så masse verdifulle ting. Så kanskje vi kan gjøre det igjen. Men vi må velge en ny ambisjon da. Ikke samler. Jeg tenker den gartner-saken. Ja, vi tar den. Fortsetter på den naturens vei. Plant noe tre ganger, luk eller vann. Hvorfor ikke? Så har vi liksom gjort ferdig den delen nå. Jeg ser faktisk en forandring. Det virker egentlig som at blomsterne er litt sånn mer uthevet, litt grønnere og finere. Tror det altså. Det er sikkert bare innbildning da. Sublanis fingre. 130. Nå er det sommer.
Jeg har jo da satt på, altså årstiden har jeg satt på at det varer dobbelt så lang tid. Og tenkte at det ikke var så dumt å gjøre. I hvert fall ikke en serie her, sånn at årstiden, altså vår og sommer er den perfekte tida for å altså, så ting. Derfor tenkte jeg at det var lurt å gjøre det sånn. Nå begynner hun å bli veldig sliten, så vi får henne til å gå hit. Oi, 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 oi. Vannblomsteren. Skynd deg! De kan ikke bli ødelagt. Det skal ikke skje. Og hun må veldig på do. Nei, vær så snill og bare vann dem. Nei, hun må på do først. Greit. Greit, greit. Å nei, altså sopin. Hvis de dør nå, mens hun holder på å spise, da blir jeg sur. Nei, gå ifra maten. Og så går du heller og... Du, er det hun som lukter? Ja, det er det. Det er ikke maten, nei. Jeg er for ukomfortabel igjen. Ja. Spis. dusj. Åh, Guds skyld da. Det er plantene, stakkars plantene må få vann. Nei, nå skal hun plutselig sove litt også. Sånn, får du stå opp. Gå vann. Blomster. Nå får vi jo gjort ferdig den der også. Ganske fort, egentlig. Selv alt. Kan vi se hvor mye penger vi får? Åh, se! Alle de pengene! Og når vi når 10.000, så blir det strøm her, for da tar jeg bort det trekket på tomta her. Bare sånn at for dere som ikke har sett serien min enda, og er først og er helt ny her, så har jeg i hvert fall en plan om at den øya her skal bli koblet på vann og strøm, da. Altså, at jeg fjerner trekket som er utenfor systemet, da, og da kan bruke elektroniske ting her. Men jeg må ha 10.000 simoleoner før at jeg ser betal det, på en måte. Fjern 10.000. Fordi at det koster å få innlagt vann og strøm. Nei, kan du spise nå? Spiser du noe som er fordervet nå? Nei, jeg tror ikke hun gjør det, altså. Bare veldig skitten. Nå er det noe som blinker igjen. Den? Ja! Så mye penger! Gjødsle. Høst alt, for vi kan bruke dem, det der som gjødsel. Fordi at jeg tror vi kan gjødsle noe til det igjen. Ja. Det er bra. Gjødsle med ananas. Jeg tror det gjorde susen også. Selv alt. Vi er snart på 10.000. Det er så nært. Oi, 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 så kult. Hva skal vi gjøre? Vi leter etter skjell og sånt. Åh, så kult om hun kunne finne noe av en kjempestor verdi. Vi leter rundt hele øya. Da må hun jo finne noe. Hele veien. Sulanes øyne. Vi sjekker etterpå når hun har gått rundt hele øya her. Oi, ja, hun stoppet det litt opp her. Vi leter litt her bortpå. Og den ananasplanten må sprayes på. Og lukes. Ja, nå tar vi oss og kikker litt på det vi har fått her. Vi fikk to sånne her. Og så fikk vi to... Nei, 90. Ja, det har ikke vært så mye. Da tar vi bort den som er... Og her, fire sånne konkyler. Enda en sånn Sulanes fingre. Tarrot. Vi kan ha dem som brukte som agn eller et eller annet sånt. Nivå 5 i hagarbeid. Dette går jo unna. Hun må plante noe tre ganger også, da. Kan du bare plante sånn tarrot. Gjør sånn vi. Plasserer dem litt samme... På like linje som det andre. Så tar hun og planter dem, sånn at hun får gjort ferdig den delen der. Vann alt. Bra. Utvikle den. Yes. Det går kjempebra. Utvikle 5 forskjellige. 1 av 5. Fisk for å få storfangst. Ja. Vi ser hvordan det fungerer. Hva fikk hun? Nei. Det var ikke noe stort. Fisken. Nesten 200 simoleoner. Not bad.
Nå har vi faktisk 10.000 simoleoner, dere. Og fikk en stør. 157. Du, du, du. Vi bare får henne til å fortsette med dere det hun holder på med nå. Og så lurer jeg på om vi skal... Trenger ikke å stresse med å legge inn strøm egentlig enda. Jeg synes det er veldig koselig med stearinlys. Og så sparer vi penger i forhold til at det kommer regninger etter hvert også. Så når vi skal ta oss og oppgradere huset her, da tenker jeg at vi legger inn strøm. Fordi at det jeg kom på nå, er jo faktisk at kjøleskapet og komfyren virker jo egentlig ikke. Men komfyren, jeg har jo lagt merke til det når jeg skal lage mat. At ikke, det er bare grønt salat. Så, det tenkte ikke jeg på når jeg kjøpte en komfyren. Papegøyefisk. Eksotisk gullfisk. Masse kult. Da kan du stoppe og fesk. Og så tar vi og får i henne litt mat. Ja, hun kan heller gå og spise litt mat. Ifølge internett er den store humorfestivalen det nye og hippe. Lyst til å bli med og sjekke om det stemmer. Ja! Vi skulle egentlig ha tatt med hun Nalani også, da. Men det ble ikke så jeg gjorde. Jeg tenkte, så på sosialmåleren, så tenkte jeg, yes, vi skal i vei. Men jeg tenker at hun har godt av å komme seg litt bort fra øya. Og når han inviterte henne, så hvorfor ikke? Ut i den store byen. Ta bilder sammen. Og først er jeg i byen. Åh, for et fint par. Det var et koselig bilde. Ok, hun må spreng på toalettet. Hvor er toalettet? Der. Og det er første gangen at hun er inn og liksom inn i en sånn ordentlig... Altså inndørs, og ikke bare i en sånn liten hytte. Hvor var det han... Åja, han er sikkert inne på festivalen. Oi, se her, ja. Her var det fancy. Jeg tror faktisk at jeg skal unne seg og kjøpe litt mat. Kjøp bare en eller annen rett. Spis litt ordentlig mat. Oi, der kom lyset på. Han har allerede kjøpt seg mat. Han har kjøpt seg Goi Kuon. Goi Kuon, ja. Det så egentlig litt ut som vårrulla. Men... Sitt sammen her, da. Der, ja. Nei, altså, går hun? Kan hun være snill og sette ro? Hva er det hun driver med? Klarer ikke å sette ro. Bare at dere blir litt... blir litt kjent. Ja, humorfestivalen, selvfølgelig. Så der går det an å opptre. Jeg vet ikke hvor mye jeg skal gjøre av det nå, men... Her var det jo veldig mye kult. Hva er det her for noe? Bli med i komi-gjengen. Nei, hva det vil si? Ah, vi må nå teste ut. Og så er det et maleri her. Kjøp stort maleri. Nei. Det vil vi ikke. Blitt med i komi-gjengen. Ok, skal gjøre komiske handlinger nå da. Det var greia. Morsom introduksjon. Å, er han en tøysemaker? Kult. Rampesim. Tøysemaker. Ok. Så da skal vi få poeng med å gjøre noe etterliggende rampegjengen. Dette har ikke jeg gjort før, altså. Nei, jeg skjønner egentlig ikke helt den greia der. Men kan vi gå og kjøpe en t-skjorte, kanskje, da? Kjøp t-skjorte. Vi går også og kjøper en t-skjorte, bare for at vi har liksom vært her. Vi leder med ett. Fortsett å gjøre det beste for å få poeng til laget ditt. Ja, ja. Ta den. Det ble uavgjort. Wow! Oi, se! Kult! Dere der har ikke jeg sett, vet du. Hvor var det av han Jesse, da? Har han gått? Han har gått. Da drar vi hjem også. Nå er hun helt utslitt. Hun er jo ikke vant med det her. Hun bor på en øde øy, og
Det knappt at hun ser folk i det hele tatt. Så det her var stort. Det var veldig stort da, også, å få oppleve det der. Utvikle, ja, gå og lek deg med god samvittighet. Den der t-skjorta som hun kjøpt, den vet jeg ikke hva vi gjør med. Vi får bare se. Men det bildet der er jo litt koselig å ha. Kan du ha det, hun kan ha det over senga si der sånn. Så legger vi til en sølvramme. Ja, man kan jo velge forskjellige rammer nå, det synes jeg er litt tøft da. Hva med en gul ramme? Der ja. Vi har det over sånn vi. Og det digitalt kamera, det vet jeg ikke helt hva vi gjør med også. Altså, det er jo litt artig å ha. Så vi tar og beholder det. Her har hun søppel. Kaster vi. Sånn, nå er det rise and shine og ut til plantene våre her. Ta også luke først. Vi tar også samle inn etterpå. Det er noen som må spraye, så ser jeg. Men det er viktig å ta vare på de plantene vi har. Selv alt. Se på alle de pengene. Nå blir det ikke lenge til. Altså i neste episode, da skal vi gjøre en sånn stor oppgradering på huset. Så om du har noen ideer da, som sagt, om hvordan vi eventuelt kan gjøre den opppussingen, så bare å komme med tips. Så skal jeg prøve å gjøre det beste ut av det. Nå skal jeg bare følge med på noen som trenger å gjødsles. Ja, den. Så går vi inn på do. Men da tror jeg faktisk at jeg avslutter den episoden her. Og hvis du liker denne videoen her, og liker kanalen min, så trykk gjerne tommel opp. Og abonnerer du ikke enda, så gjerne gjør det også. Og for dere som abonnerer og følger med, jeg er veldig takknemlig for det. Så da ses vi i neste video. Ha det bra!